悲しく来ない人に暮らしてるパレイ犬で Efter ska du finna att där står han för att lätta alla bördor som är. Har det brustna förhoppningars skugga förvandlat idag synes förgäves och trons låga flämtar som att någonstans ballar skuggorna står Jesus för att hjälpa dig i nöden när han är. Ser du efter ska du finna att där står han för att lätta alla bördor som du bär. Kanske morgonen har kommit för solen och livet syns mörkt för din del. Är du bitter kan hända i hjärtat att drömmen om lycka slog fel. Någonstans bland alla skuggorna står Jesus för att hjälpa dig i nöden när han där. Ser du efter ska du finna att där står han för att lätta alla bördor som du bär. Herren sa att på den tiden näste år du kommer ej på skam. Jag ska Sara löftesön i armen ha. Tänker skier troens himmel efter stjärnelyser klart. Han bevarade dig så underbart. Sällan fiendenskapet, tvil och ro
har priset ut, så er vi samlet her og får høre hva ånden sier til menigheten som du ble innledet med her og nevnte under innledningen i hvert fall. Vi skal slå opp i profeten Sefanias. Om du har vanskelig for å finne profeten Sefanias, så kan du begynne fra bakfra i det gamle testamentet, så er det den fjerde siste boka. Bakerst kommer Malakias, og så kommer Zakarias, og så kommer Haggai, og så kommer Sefanias. Men la meg først, før jeg leser det her, si hjertelig tusen takk for offer som er samlet inn. Og som Tore nevnte, så det Herren elsker en glad giver, så jo gladere du er for offer, jo mer får du igjen. Herren måler ut etter sånne mål som ikke vi kan si tenke oss mye på. Men han elsker mennesker som er glad i Guds tjeneste, som er glad for tjenesten og glad for forkynnelsen. Og når det var sagt her hva ånden sier til menigheten, så er det sant det. At det er ikke først og fremst det ytre øret, hvor god hørsel du har på det ytre øret, men det er andre måleapparater som må til for hørsel, og det har med det indre øret å gjøre. Men allikevel, så vil jeg si at ånden taler til menigheten også gjennom dine ører. Så jeg håper du hører her i kveld hva jeg sier. At du har såpass høre at du kan høre det, for ånden taler ikke bare gjennom et indre øre, noen sånn mystifistiske greier. Den taler direkte gjennom dine trommehender. De forplanter lyden inn i hørselsorganene her inne, som går rett på hjernen din og forteller det, og gir det kunnskap, og kobler det sammen, assosierer det med ting som du vet. Og det du ikke vet, så får du nye tillegg til din åndelige assosiasjonsevne. Ja, pris Gud. Halleluja. Vet du hvor det best for kornet, seden, har du vært med og så en sed, som ble nevnt her? Vet du, det beste stedet for seden å være, er det i bondens hand, eller er det i bondens åker? Når han har det i handen, så kan han holde det så lenge han vil. Han kan se på det, han kan be for det. Det hjelper ingenting. Du kan be til fjordene blåner og håret gråner. Det blir bare det i kornet. Men i det øyeblikk du gjør sånn som bonden skal gjøre, og gir det fra deg til jorden, går det kort stund, så har bonden 100 ganger så mye korn, eller 30-60 og 100 ganger så mye fold i sine hender. Så det er lønnsomt å gi til henne. Så takk skal du ha, for du er med og støtter denne saken. Nå skal vi lese, som sagt, fra profeten Sefania. Og der står det i det andre kapittelet, og i det femte verset. Ved dem som bor i bygdene, ute ved havet, kreterfolket. Herrens ord kommer over det, står det i min bibel. Veldig mange oversettelser oversetter på en annen måte. Verdens vestligste bibel, som er King James oversettelse, oversetter seg at Herren sier ved deg, Herrens ord er imot deg. Herrens ord er imot deg. Det er nok det som er meningen i det, når jeg slår det opp i dag i ordforklaringen til dette skriftstedet, så er det det som er meningen med det. Herrens ord er imot deg. Det er slik med Bibelen, at Bibelen forkynner oss hva Herren er for. Og veldig mange liker å høre hva Herren er for. Selvsagt er det det. Det liker du, og det liker jeg. Hør hva Herren er for. Så det ble nevnt fra de 7 sendebudsmenighetene i åpenbaringen, så taler Herren først hva han er for. Hva han berømmer den for. Og så snur han på bryteren, og så fortaler han hva han er her imot dem. Derfor så forkynner Herrens ord ikke bare hva han er for, men han forkynner hva det er imot. Og det er veldig alvorlig. For det er hovedtema for profeten Sefanias. Han skrev dette her for 600 år før Kristus, og på den tiden der, så skriver han, som flere av de andre profetene, så uttrykker han og beskriver i sterke farver at det kommer en dag. Det kommer en dag. Som han taler om her, for eksempel i det første kapittelet, og 14-16 verset, la meg bare nevne i farten, nær er Herrens dag. Han taler om en spesiell dag, som kalles Herrens dag. Og på den dagen så er det altså, det som kommer an på den dagen, det er om Herrens ord er for deg eller imot deg. Det er det Jesus sier, de ord som jeg har talt, det skal dømme dere på den dagen, på nyttårsdagen. Så her taler han om Herrens dag,
Den store, den er nær og kommer med stor hast, hør. Det er Herrens dag, full av angst, angst skriker da kjempen. En vredens dag er den dag, en dag med nød og trengs, en dag med omstyrtelse og ødeleggelse, en dag med mørke og mulm, en dag med skyer og skodde. Det er ganske fargerik beskrivelse av denne dagen for de som har Herrens ord imot seg. Og det er de som Sefanias, denne ungdommen her, skriver, han er bare antagelig i underkant av 30 år gammel, skriver de som har tolket dette, og som kjenner til bibelhistorien bedre enn meg, de skriver at antagelig var Sefanias 29 år gammel når han skriver dette. Det er ganske godt angitt når tid han skrev det. Så er den store dommen, det er den store dommen som kommer da, den evige dommen som er, det er ingen appellmulighet, det er ingen mulighet til å forandre på resultatet av dommen. Det er den endelige store dommen, den kommer til å bestånes og er en evig dom. Det er den evige høyesterett, og det er det som kalles her i Bibelen for Herrens dag. Skal ikke preke om den dagen spesielt, det har vi jo vært inne på i andre sammenhenger. Men det er sånn som i andre rettssager. Hvis det er rettssager i Norge, enten det er i lagmannsretten, herresretten eller høyesterett, eller hvor det er, så er det altså noe som skjer. Der ligger ei bok på dommerens bok. Det ligger ikke en hel masse bøker, det ligger ei bok. Det er den svære, tjukke jeg har den hjemme i biblioteket, den er det Norges lov. Og innenfor denne boka her, så er det at de som har rett, og som vet jeg har rett i saken, det jeg er anklaget for, det stemmer ikke, jeg har rett i saken. Så ser de med glede på den boka. For den forteller ikke bare hva som er feil, men den forteller altså hva som er rett. Mens de som ikke har rett, de ser med gru på den svære, tjukke, røde boka, som heter Norges lover. Sånn er det at det ligger med Norges lover, denne tjukke lovboka, som er på tusenvis av paragrafer og setninger og bisetninger og underliggende stoff, så er det slik at den har vært endret gjennom årene. Det er stadig fornyelse av den boka, fordi der kommer prejudikater, der kommer ny forståelse av loven, og det er jo folkets vilje som i grunnen bestemmer i Norge hva som er rett og galt. Den boka har nok en viss snev av Bibels sannhet i seg, men det er ikke det som er det grunnleggende, det er Norges lov, det er sånn som Norge oppfatter hva som er rett og galt, og det er ikke sånn i alle andre land, men i Norge har det altså Norges lov. I Norge har det Norges lov. Så jeg skal ikke komme inn på det her, men den kan forandres, men det er en bok som aldri kan forandres. Det vet vi jo, at Bibelen, den kan ikke forandres. Den står der som et evig dokument. Til evig tid står ditt ord fast. Hvor står det fast henne? Ja, det står vist ikke lenger så veldig fast hos de som oversetter Bibelen, for de oversetter det litt etter, litt sånn i hytter og pine, litt som det passer etter deres oppfatning. Derfor er mange norske oversettelser, og andre oversettelser også, ikke en oversettelse, men det er mer like en fortolkning, sånn som den som oversetter har lyst til at det kan formes. Det er kanskje sagt på en slående måte, men dere har hørt at jeg har hatt mange bibeltimer om hvordan Bibelen er, hvordan den er oversatt, og troverdigheten av den. Sånn er det at det kan forandres. Men Guds lov kan ikke forandres. For Bibelen sier at Guds lov står ikke fast på jorden, men Guds ord står fast i himmelen. Det står fast i en høyere instans hvor ingen kan komme og endre på det. Det er innlest av Gud. Det er Gud som er forfatteren, og det er han som vet hva som er rett og hva som er galt. Så hvor forferdelig det må være da, sånn som Sefanias her, unge profeten, han står frem. Hvor forferdelig det må være for et folk, eller for en menighet, eller for enkelpersoner, å høre det som han her sier, at Guds ord er imot deg. Verset her, det begynner, som du så, med et ved dere. Det begynner med et ved dere. For har Gud sagt ved, så mener han ved. Hvis han sier ved deg, Betsaida, ved deg, Korasin, ved deg, så kommer dette ved. Og disse byene som han sa et ved over, som skulle slettes med jorden, de er slettet med jorden. Og dere som har vært i Kapernaum vet jo det, at det ved, det kom over Kapernaum, det som Jesus lyste over dem. Sånn er det bare. Det er klart at han er fredsfyrsten, vi liker Jesus som fredsfyrsten, og som fredsfyrste, så ønsker han bare å rope shalom, fred være med dere. Men han må også, fordi han er Guds ord, så må han også til tider uttale dette ved. De fleste mennesker er for øvrig kanskje lite interessert i
om han ser velsignet være dere eller formannet være dere. For hva Gud mener om dem, det betyr kanskje veldig, veldig lite. Så kan han likevel vi si med Romerbrevet som sier det 8. kapitlet, han sier om, er Gud for oss? Og når vi sier er Gud for oss, så kan vi si det på den måten, er ordet, er Guds ord for oss? Hvem er det imot oss? Det er jo det det står. Men hvis du slur på det, så kan du også si det sånn, at er Gud imot oss? Er ordet imot oss? Hvem er det for oss? Derfor er den store fordelen, det er at ordet er på vår side, som både Bjørn sa her, og så ved innledningen, at det er viktig at vi har et liv og et lære som stemmer med Guds ord. Vet du, Paulus forkynte i Berøa, og de var jo hissige på han overalt, for han var jo en fariser, som hadde forlatt den fariseristiske forståelse av ting. Så når han forkynte i Berøa, så står det at de gikk hjem og ransaget i skriftene, om det hadde seg sånn som Paulus forkynte det. Det er skriften som er fasiten, det er ikke vi som er det. Jeg har rullet et par skriftsteder, i Jesajas 45, så står det i det 9. verset, ved den som tretter med sin skaper. Hva betyr egentlig det å trette med noen? Det betyr at du gir uttrykk for en uenighet. Du tretter, du krangler, så sier han, ved den som gir uttrykk for sin uenighet og tretter med skaper. Han sier i Jeremias 23, vers 29, så sier han, er ikke mitt ord som en ild, sier Herren, som en hammer som knuser fjell, som knuser klipper. Han sier, mitt ord, det er som en hammer som knuser fjell. Et hvert ord som ikke Herren har behagelig, det skal altså knuses med ordet sammen. Og det er noe av det som er vår oppgave i en menighet også. Det er ikke bare å jatte med alle og stryke alle etter håret og kalklegge alt sammen, kalka graver. Det er ikke vår oppgave. Vår oppgave er å tale Guds ord, slik at det gir en mulighet for den enkelte til å innrette sitt ord, til å innrette sitt liv etter det som står i Guds ord. Det er sikkert hva vi alle er enige i. For alle andre ord, sier han, det vil bli knust med ordet sammen. Alle andre meninger, alt du tretter og krangler, det vil da bli knust med ordet sammen. Det er det som blir det avgjørende når profeten sier at Guds ord er imot deg. Så prøv ikke å trette med ordet, men Jeremias, han sier det i 12. kapittel og 1. vers, Herre, når jeg fører trette med deg, så har du alltid det. Det går an å krangle med både den ene og den andre, og kanskje litt med Herren også. Men til syvende og sist så må vi komme til den konklusjonen som Jeremias, du har rett, Herre. Så prøver vi å trette med ordet, så kan den trettene være langvarig, du kan trette hele livet. Men til syvende og sist er det du som er taper. Du kan møte en Gud som er tålmodig, men til syvende og sist er det du som taper. Så er spørsmålet da, er ordet på min side, er ordet på vår menighetsside, eller er ordet imot det? Sånn som vi leser her fra teksten. Den største kirka i verden, som er den katolske kirke, Romerkirken, den har ikke mindre enn 1,4 milliarder medlemmer. Den har 1,4 milliarder medlemmer, og tusenvis og hundretusener av prester, av biskoper, av kardinaler, og paven som sitter på toppen, som har skiftet ned gjennom tidene, alt dette. Allikevel så har denne, etter det syn som vi har, sånn som vi legger ut fra Bibelen, og ikke bare vi som en liten forsamling som sitter her i dette grennehuset oppe i Borthjemgrenna. Men kristenheten gjennom hele historien fra reformasjonens tid på 1500-tallet har hatt det samme syn. Alle de store forkynnerne har hatt det samme synet, at den katolske kirke, det er den store kjøken. Jeg har skrevet en bok om det, Babylon, den store kjøken, som noen av dere kanskje har lest. Og nå er den faktisk kommet på moten igjen, holdt jeg på å si. Den gamle boka som jeg skrev for 40 år siden, eller 45 år siden. Nå begynner folk å bestille den igjen, plutselig noe. Folk fra andre menigheter og fra andre, de har du flere igjen av den boka. Vi har møtt noen, vi var på besøk hos noen som viste oss den boka. Vi vil gjerne ha den, vi også. Så det er jo charmerende å tenke på. Men denne menigheten har ifølge åpenbaringen det 18. kapittelet og 10. verset et vedhengende over seg. Der står ved. I King James oversettelse så står det oversatt fra grunnteksten dessverre. Men det er akkurat det samme ordet som Strongs bibelforklaring sier, det er det samme ordet som ved. Men dessverre. Det,
kan gjøre hva du vil, men dessverre. Det lyder et dessverre over hele din virksomhet. VV, du store by Babylon, du sterke by, at din dom er kommet i en time. Hvilke predikanter i dag tør rope ut dette V-ropet over den katolske kirke? Og ikke bare henne, men den store kirke og alle hennes mange døtre som ble vrimlere også i dette landet Norge. Det er over 500 år siden Luther oppdagte dette V over den kirken som han var en del av. Han var jo munk, og han var utdannet teolog, og holdt på med det, det vet jeg veldig godt om. Og så slår han altså imot, fordi han så dette V som hvilte over den kirke som han var i. Så slår han opp disse 95 tesene, som han spigret opp på kirkedøra, der, ikke sant, på Slottskirkedøra i Wittenberget. Og disse hammerslagene, når Luther slo inn og spigret opp disse tesene, disse hammerslagene lød over hele Europa. Og for den spredt seg over hele verden. Og gjenlyden av de lyder enda. Men nå holder man på å reparere det og ta ned disse plakatene selvsagt. I det som Luther da skriver, er det fem uttrykk for sola. Sola, det betyr bare, eller det eneste. Sola, han skriver om dette. Disse fem sola, disse fem alene. Han skriver sola fide. Sola fide. Og så skriver han, altså, som er troen alene, sola fide, troen alene. Altså det er ingenting som kan komme på siden av troen. Troen er den rettferdiggjørende kraft som står der alene. Så sier han sola gratia, det er nummer to, som betyr nåden alene. Det er ingenting som du og meg kan prestere for å fortjene noe hos Gud. Alt som vi får av han er av bare nåde, av Guds grenseløse kjærlighet. Er du glad for det? Eller skulle du ønske han lønne deg etter alt hva du gjør? Men jeg tror de fleste av oss henger oss på det, at det er sola gratia, altså nåden alene, priser Herren. Ingen egne gjerninger, men ved Guds utvelgelse for evighet. Det skriver Luther mye om. Luther trodde på den evige utvelgelse. Og jeg har lest denne boken og nevnt for deg noen ganger, da Luther hadde den diskusjonen med Erasmus fra Rotterdam, hvor han diskuterer dette med den evige utvelgelse. Så har du det tredje, fjerde, som heter Solus Christus, altså Kristus, Jesus alene. Og så har du det femte, Sola Scriptura, som betyr skriften alene. Og det var det jeg ville understreke. Det er det som Luther fastsetter, og jeg er så visst ingen lutheraner så langt fra det som mannen i månen, men likevel så er jeg enig i de fem sola, at det er noe som står alene og ikke kan legges noe til, ikke kan trekkes noe fra, for de som legger noe til eller trekker noe fra, de dømmes utifra de ord som Bibelen sier i den siste boka, at de dømmes. Hvis noen legger noe til denne boka eller trekker noe fra, så skal alle straffe dem og ramme den som så omtalt i denne boka. Så du kan se den katolske kirke, jeg skal ikke komme inn på den her i kveld, men den anser to ting som likeverdige. Det ene er skriften, og det andre er tradisjonen. At når paven sitter på sitt kateter, ex-katedra, når han sitter der i sin ufeilbarlige dommersede på det katolske læresedets stol, så er det at han er ufeilbarlig. Ikke det at han sitter og hoster opp så mange ting alene, men han får råd fra hele sitt kirkelige råd. Men det er han som sitter med den endelige avgjørelsen, hva som er rett og ikke rett. Og når han treffer en avgjørelse i den ex-katedra, altså på sin lærerembedestol, så er han ufeilbarlig. Og det er veldig farlig. Altså at det er noe som kommer ved siden av skriften som er ufeilbarlig. Det er bare én ting som er ufeilbarlig, og det er skriften. Det farlige er at når vi er i pinsekarismatiske kretser nå, de senere årene har fått så mange syner og visjoner og drømmer som faktisk blir likeverdige med skriften. Det er slik at det prekes like gjerne om noen drømmer der ute i Korea, eller om noen drømmer der i Australia, eller hva det måtte være, som da blir likeverdige. Og det uhyggelige er hvis du får predikanter som skriver bøker som er likeverdige med skriften. Som holder taler som er likeverdige med skriften. Er de likeverdige med skriften, så må det være fordi at de stemmer nøyaktig til det som står i skriften. Det er bare en bok som står der som ufravikelig og som ufeilbarlig. Sånn er det, priser Herren. Sånn er det i dag at alle de som brøt, og de som var enige i de 95 tesene og brøt med romerkirken, romerkirken tok liv av de suksessivt, og faktisk alle de som var snakket om martyrer her, de fleste martyrene, det er jo de som den romersk-katolske kirke har tatt liv av. De har tatt liv av et sted mellom 70 og 100 millioner mennesker, det er jo dokumentert, det er jo ikke noe jeg har funnet på. De tok liv av flere mennesker enn Hitler gjorde under den andre verdenskrig. Men nok om det, nå er forsoningen i full gang igjen.
Sånn at nå det legitimt å ha en lærer som ikke stemmer skriften, for alle sammen erkjenner, vi forstår det stykkevis, og vi tror det stykkevis, og vi har fått forskjellige åpenbarelser. Så de går så langt som å si at selv Billy Graham sa det, og jeg hadde svart på hvitt i hans bøker hjemme, hvor han skriver at veien til himmelen det ikke kristenheten alene som har patenten på. Han sier det en vei til himmelen og til Gud gjennom alle religioner. Gjennom alle religioner. Det altså ikke sant. For Jesus sier, jeg veien, sannheten og livet. Det ingen vei gjennom Konfusius, gjennom Buddha. Det ingen vei gjennom Zarathustra. Det ingen vei gjennom alle disse her. Veien til himmelen, den bare gjennom Jesus, og den bare gjennom Bibelen. Han sier, jeg sannheten, og Jesus han kalt Guds ord. Vi skal ikke bruke for mye Du kan se alle disse som kommer nå tilbake til Rom, og de kommer i flokk og følger. Jeg følger med på dette og leser i disse magasinene som kommer ut verden rundt og på engelsk. Og de kommer i tur og orden, marsjerer dem tilbake og bøyer seg for paven, kysser hans føtter og underlegger seg dette her i tur og orden. Og mange også i våre nordiske land med Ulf Ekman i spissen. Og mange i dag i ferd med å konvertere ifra å være gamle pinsepredikanter til å bli katolikker som skal altså gå gjennom opplæring i den katolske kirke. Jeg snakker av og til med en av dem, og det jo interessant, og enhver må jo tro hva de vil, men det forstemmende å se. Og de ble jo tatt imot med glede, sånn som den fortapte sønn som kom hjem til faderhuset, så kommer de hjem til paven. Og da det spill og dans og glede og lødkage og lykkeønskning og høytidsmesser for å ønske velkommen. Nok om det. Men da Luther stod for domstolen for sitt syn på paven, og at han kalte paven for antikrist, så sier han, jeg har sitert det her, jeg skylder ikke paven mer respekt og lydighet enn jeg skylder antikrist. Så det var jo sånn at på den tiden så ble han forfulgt. Det som jeg prøver å si noen ord, det det som jeg leste fra Sefanias, Herrens ord imot deg. Vi må passe på at ikke Herrens ord imot oss. Så kan vi få klapp på skuldrene fordi vi sier ting på en måte som folk liker, men det hjelper lite hvis Herrens ord imot oss. Det Guds ord som til syvende og siste blir stående seg med trumfkortet, ikke sant? Det det som det aller viktigste for oss å vite. Så her det at Herren taler i denne teksten imot et mektig land. Han taler her som jeg leste til kreterfolket, eller på den tiden så var det Kanaan, det store utvidede Kanaan, som i dag kalles, som de kaller seg selv palestinere. Palestinere, det bare en omskriving av det gamle bibelske filistrene, det jo palestinerne, filistrene, det akkurat det samme ordet, det kom fra den samme grunnstamme. Men disse som Sefanias skriver imot her, det var et folk med mektige fyrster, mektige, sterke militære kriger og helter. De hadde helter, de hadde sterke mennesker, sterke politiske, sterke religiøse, sterke profeter i sin midte, som forkynte det de ville høre. Og en av de sterke finner vi jo i Bibelen, som en av de, som representant nesten for dette folket, som Sefanias senere skriver til. Det er jo en mann som fremstod ca. 1000 år, 400 år før Sefanias. Han heter jo Goliat, han var fra Gat, han var fra dette riket. Og ingen skal fortelle at han lot seg plukke på nesa av hvem som helst. Men så fikk denne mannen, han står der og håner David. Han håner han som en liten dust og en tullbok som kommer løpende ut som en annen. Hvem tror du kjemper mot? Tror du en hund siden du kommer imot meg med en kjeppe? Hva er det du tror for noe? Så skulle man tro at det var hans siste ord, og så ramlet huet av David, eller så tok han, han hadde jo et sverd som var så langt at det måtte være til 2-3 mann i dag til å bære det, så tar han altså og tenkte, det skal jeg kappe huet ditt av. Men David, han hadde Herrens ord. David hadde Herrens ord, og stakkars Goliat, når han får Herrens ord imot seg, David sa, du, sier han, du kommer imot meg med kastespyd og sverd og lanse, men jeg kommer imot deg i Herren herskernes Guds navn, og denne dagen skal Herren gi deg mine hender, og jeg skal skille hodet fra din kropp, og gi ditt legeme til føde for markens dyr og himmelens ville fugler. Jeg skal si, har du Herrens ord imot deg? Da ligger du tynt da. Uansett om du er svær som en skyskrap og som Goliat, så ligger du meget tynt an i turene. Så når han sier mitt ord imot deg.
Så de reiste seg ifra, de reiste seg siden, og mange nye kriger tok de opp, som vi leser om i Bibelen. Men når Herren sier mitt ord, som han sier her, mitt ord er imot deg, så er begeret fullt. Da er det, da er du kommet, som han sier, hit til og ikke lenger. Da er du kommet altså til det som Herren sier her, jeg vil ødelegge deg. Og vi står overfor en trussel som alle følger godt og noggrant med på i nyhetene. Det som skjer i Østeuropa med Ukraina og alt dette her, og Putin og alle disse her. Putin er jo en Goliat, han er jo ikke noen størrelse sånn i den forstand, men til gjengjeld så har han noen, ikke kastespyd og sverd og lanse, men han har jo en atombombe i lommene sine. Så han representerer jo en utrolig makt. Og denne makten kommer til å reise seg imot Guds folk, og mot Israel, og mot Guds folk. Israel som det jordiske Israel, så sier han her i Ezekiel 38. Så sier han at se, jeg kommer over deg og. Han sier det. 600 år før Kristus, sier han det og. Der kommer en dag jeg kommer over deg. Det er ikke i dag, og ikke i morgen, ikke neste uke. Og ikke uka deretter heller. Men det kommer en dag som jeg kommer over det. Og har Gud sagt et ord, så må man være fullstendig klar over. Har du Herrens ord imot det, så hjelper det veldig lite hvor mye rustninger du har, og hvor mye du har å varte opp med. For han sier her, og jeg siterer bare dette ordet som du har sikkert har lest, Ezekiel 38, disse russe kapitlen som ofte blir kalt om Gog og alt dette. Se, jeg kommer over deg, Gog, og jeg vil legge kroger i dine kjever og føre deg ut med hele den her. Når tid vil du gjøre det da, Gud? Når lang tid er gått. Det er ikke sikkert det Herren slår til meg en gang, men når lang tid er gått, når lang tid er gått, så kommer turen til deg. Ja, det er 2650 år siden det. Så er det jo lang tid gått. Men turen kommer til deg ved årenes ende. Herren hadde den gangen sin profet, han var 29 år gammel, og han talte da i cirka år 640 før Kristus. Filistrene hadde sterke, fortifiserte, beleiret byer som de hadde soldatene sine og alt sitt krigsmateriell. De hadde dyktige krigere som var opptrent og kunne forsvare seg med hvilken som helst fiende. Til vanns og til lands og ikke akkurat i luften på den tiden. Men de hadde jo dyktige krigere som kunne forsvare seg, og de var uovervinnelige. De var uovervinnelige. Det var bare en ting de ikke kunne vinne over, det var Herrens ord. Hadde Herren sagt et ord, så kunne du ruste rustningskammerne smekkfulle. Det hjalp ingenting. Det er ingen som kan ruste vekk Guds profesier. Det er ingen som kan mobilisere noen religiøse greier som får Gud til å ombestemme seg når det gjelder den katolske kirke. Han har bestemt det, og det så i maktet. Ved dere, det skal få gå på en natt. På en dag, sier han, så skal det utryddes. Det har vi preket om, og det tror jeg nok du kommer i hud. Så det står at så sier han at det samme altså vil skje innenfor Herrens ord. Det samme vil skje med fyrsten i Gog i Magogs land og hans store hær når tiden er inne. Og hvem er han har rasket med seg? Han har rasket med seg den del av verden som er beskrevet i Ezekiel. Fyrsten over Gog i Magogs land og hans store hær når tiden er inne. Ross, mesek og tobal, hele hans hær. Hester og rytter, alle sammen prektig kledd. En stor skare med store og små skjold, alle sammen med sverd i hånd. Persere, etiopere, putere er med dem, alle sammen skjold og hjelm. Gomer og alle deres skare, togama folk i det ytterste Norden, og alle deres skare, mange folkeslag er med deg. Mange folkeslag er med deg. Ja, hallo, det hjelper lite du, Kog, hvis Herren er imot deg. Det hjelper lite om alle sender sine ord. Vi støtter deg, vi er med deg, Kina støtter deg, og alle andre støtter deg, Nordkorea støtter deg, og alle andre støtter deg, alle merkverdige regimer i Afrika støtter deg, men Herren støtter deg ikke. Herren støtter deg ikke. Det hjelper lite med ordet som her leser sier, Herren er imot deg. Ja. Det var dødsklokkene som ringte. Det var en liten profet på 29 år som begynte å larme med klokkene, dødsklokkene, og sa at saken er avgjort. Det kommer til å gå lang tid. Du vet, Paulus skriver til Timoteus at noen mennesker synder er åpenbare og går forut for dem til dom, men hos andre følger de etter. Ja.
Det står synderen sier, fordi ikke Herren slår til med en gang du har syndet, så har Herren glemt det. Men Herren har ikke glemt det. Men han har en timing for å oppgjøre med alle mulige ting. Så en fiende som var sterkere, enn Egypt. Filisterne frykta for Egypten. Vi ser jo det i Bibelen. De frykta for Assyria, og de frykta for... Men en fiende som var sterkere enn noen militære allianser i verden. En fiende som var sterkere enn naturkatastrofer, vulkanutbrudd, tsunamier og epidemier. En fiende som var sterkere enn det. Hva var den fienden? Det var Guds ord som var imot dem. Men når jeg ønsker, det jeg prøver å si noen ord om, er at jeg ønsker at Herrens ord ikke er mot meg, men at jeg er for meg. Og jeg ønsker å være for Herrens ord. Og innrette meg etter Herrens ord. Jeg har lyst til å lese en krigsrapport som er innblest av Gud. Jeg har lest en del sånne krigsrapporter. Jeg har lest litt sånn krigsrettadur fra. Det er jo interessant å lese om krigene og 2. verdenskrig og alle disse ting som jeg er jo født under krigen, vet du. Jeg er jo født i første halvdel av forrige århundre, i 1941. Så disse krigshistoriene, de er innblest av Gud. Ja, er de der historiene i Norge og krigen og 2. og 1. verdenskrig, er de innblest av Gud? Ja, til en viss grad så var det ting der som inneholdt elementer av oppfyllelse av Guds ord. Det vet vi jo. Men jeg tenker på at de historiene som vi leser med Bibelen, de er innblest av Gud, og de er ganske treffende i sin beskrivelse. Og derfor sier Bibelen at den hele skriften er innblest av Gud. Så ikke hopp over noe. Alt sammen er innblest av Gud. Kommer du til en fortelling om da David kapper huet av Goliat med hans eget sverd, så ikke hopp over det, for det at du har ikke nærmere til det. Les det. Det er innblest av Gud. Så med det som er innblest av Gud, følger du en viss nærmemedisin, så du klarer det. Det er ikke bare for de sterkeste av de troende, men med alt Guds ord til alt Guds folk, sa Luther. I salme 18, vers 9-15, så står det beskrevet en av Herrens kriger. Du vet, det står det forferdelig å falle i den levende Guds hender. Men i salme 18, 9-15, da rystet og bevet jorden, og fjellenes grunnvoll og skalv, de rystet for hans vrede var opptent. Det steg røyk opp av hans nese, og fortærende ild fra hans munn, glør brente ut av ham. Og han bøyde himmelen og steg ned, og det var mørke under hans føtter. Han for på kjerubene og fløy, og han for hastig frem på vindens vinger. Han gjorde mørke til sitt dekke rundt omkring seg, til sitt skjul, mørke vann, tykke skyer, frem av glansen foran ham, for han skyer frem haggel og gloende kull, og Herren tårnet i himmelen, den høyeste lot sin røst høre, haggel og gloende kull. Han sendte sine piler og spredte dem omkring lyn i mengde og forvirret dem. Ja, det er jo ikke akkurat Johannes 3, 16, men det står i Bibelen, og innblest av Gud. Og du forteller meg litt om hvordan Gud er. Det er ikke bare sånn at et og annet positiv ord forteller hvem Gud er. Hele Bibelen. Du må lese hele Bibelen for å få inntrykk av hvem Gud er. Ja. Hvis du skal vite hvem du skal forlove deg med, hvem som er kjæresten, så ikke bare møte deg i månedsskinnsnatt med det du lille kjære. Du må lære å kjenne deg, ikke bare i månedsskinnsnatt og når alt sammen smeker med, men i hele sin karakter. Hvilken makt som farao representerer, vet vi. Farao var verdens leder i det politiske. Han var også datidens antikrist. Han var den som var Gud over hele verden. Og enten det var lille ungdomsfetten, den lille tenåring Tutankhamon, eller det var andre større og mer til overskommende, så var de altså datidens antikrist, bilde på antikrist. De var datidens Gud i menneskets skikkelse. Så er det at Gud sender til denne spirrevippen. Det var når Ramses den andre, som Moses og de møtte da. Da de kommer inn til ham. Han er bare en ung mann. Han sitter inne med all makt, holder på å si himmel og på jord. Denne store, mektige herrføren og keiseren, herskeren over Egypten, som da til var verdensrike. Før Babylon, så var det et verdensrike som heter Egypten, det vet du. Så her er det at du møter han. Og hvem sender så Gud inn til farao? Han sender ikke en 29-årig som heter Sefanias, men han sender to menn på min alder. Han sender Moses og Aron inn til ham. Og så er det at når Moses beretter om dette i 1. Mosebok,
så kapittel 8 og 9 og 10, 7, 8 og 9 og 10, begynner alle sammen med de samme ordene. Det begynner at du skal gå og si til farao, så sier, gå inn til farao. Da sa Herren, gå inn til farao og si, la mitt folk fare. Så er det at når farao ikke ville gå med på det, så setter Gud makt bak ordene sine. Gud er ikke bare sånn at han kom med et forslag, og hvis du ikke tror på det, så får du bare da humla suse. Han er ikke det. Han setter makt bak ordene. 10 landeplager, som antagelig i vår målestokk, med alle de dyra som døde, all avlingen som ble ødelagt, all enorme naturkatastrofer som hendte i 10 landeplager. Det måtte ha kostet tusen milliarder, forstår du? Det ville ha kostet hele Norsk Oljefondet og mer til. Men Herren satte det bak for å stadfeste, jeg har talt. Si til farao, så sier Herren. Så ikke prøv å sette opp. Og så er det som om ikke det var nok at landeplagene, så er det tusener av liv også som måtte bøte. Hvilken makt hadde sånne som Nebukadneser? Han hadde makt til å si, den fyren han skal nede i løvehule. Han hadde makt til å si, disse tre guttene, de skal inn i en ildovn. De hadde all mulig makt. Men de støtte på Guds ords makt. Guds ord var imot det. De hadde en makt, men Gud demonstrerer sitt ord. Og Daniel sier da til Nebukadneser i kapittel 4, vers 25, det betyr, konge, at så er den høyestes rådslutning som kommer over min herre kongen. Du skal bli utstøtt fra menneskene, din bolig skal være hos markens dyr, og urter skal du ete liksom oksene, og med himmelens dugg skal du vetes. 7 tider skal skride fremover deg, inntil du sanner at den høyeste har makt over kongedømmet blant menneskene, og gir det til den han vil. Den som har Herrens ord imot seg, han har tapt før slaget begynner. Han har tapt før slaget begynner. Og sånn er det vi finner det hele veien. Tenk å ha en med seg i striden. Som når han vil, kan han ta hjernen ut av herrføren. Sånn som han gjorde Nebukadneser. Han tok hjernen ut av ham, og fikk han til å oppføre seg som en stut eller en ørn. Der står han gikk på bakken, krøyp rundt på alle fire. Han som hadde satt i de kongelige palasser, omgitt av verdens luksus og prakt. Sett opp til. Han krøyp rundt på bakken og søkte etter noen grasthustaker som er øksene. Han åt samme fôr som oksene, og hans hår vokste ut som ørnefjær, og hans fingre, negler vokste ut som øgleklør. Gud har makt til det. Er ikke det dyrebart? Tror du at han er på vår side? Er det han som er her på møte i kveld, eller? Har han sett en litt snillere Gud her? Det er den ene Gud som Bibelen taler om. Jeg er veldig glad for at jeg kjenner han. Han som kunne oversvømme den gamle bekken Krit, ikke sånn som så Sisera her ble knust. Fordi Gud lot plutselig en oversvømmelse feie hele herren av sted. Han som kunne åpne Rødehavet, forstår du, og gjøre vei, og den samme veien som han åpnet for Israels folk, den samme skapte han til drukning for hele Egypterne. Vi har sånn en Gud med sånn en Gud å gjøre, som står bak sitt ord. Har han bestemt seg å gjøre noe for deg, så er det ingen som kan hindre han å gjøre det. Du skal bare tro. Du skal bare tro, priste Herren. Ja da. Tenk å ha en Gud på sin... På en av hans engler. På en natt drepte han 185.000. 185.000 asyre på en natt. Bare ved lovprisning fikk han Jerikos mur. Verdens eldste bymur. Som var så breie at var det ikke 5 hester med vogner som kunne kjøre ved siden av hverandre opp på bymuren. Han styrta den om. Hva var det for noen våpen han brukte? Han brukte kraften i lovprisning. Takk lovpris. Hvis du ser på antikrist med hele sin globale krigsmakt støtta av antikrist, ikke sant, og hele den fallende kirke, så ser du han i slaget ved Hamageddon. Han møter der i Hamageddon 19. kapittel 11. verset, så møter han nemlig Jesus Kristus. Og Jesus presenterer seg for hvem han er. Du møter ikke noen hvem som helst. Du møter ordet. Du har skrevet side på side ned, antikrist, hva du vil gjøre. Du har lagt frem dine planer for FN og for alle mulige andre politiske instanser. Du har skrevet til paven og fått han på din side, den falske profet. Du har fått han med det. Du har fått skare i verden med det. Alle med noen betydning er på din side. Men det hjelper ikke når jeg er imot deg. Han sier der, jeg skal bare lese det, Johannes, åpenbaring 19, vers 11, og jeg så himmelen åpnet og se en hvit hest.
Og han som satt på den heter Trofast og Sandru. Og han dømmer og strider med rettferdighet. Hans øyne er som ildslu, og på hans hode er det mange kroner. Han har et navn skrevet på som ingen kjenner uten han selv, og han er kledd i et kledebånd som er dyppet i blod, og han er kalt Guds ord. Her kommer Guds ord, rine på en hvit hest. Hele verdens herre er samlet for å knekke dette. Det har ingen mulighet. Og herren i himlen fulgte han på hvite hester. Hvem er det fra? Hvem er herren i himlen som følger han som heter Guds ord? Det er den menighet som tror på Guds ord. Og som her i livet har fulgt Guds ord. Pris være. Hans munn går ut. Han treder vinpersen med Guds den mektige strenges vredesyn, og på sitt kledebånd og sin lenne har han ett navn skrevet, Kongers konge, Herres herre. Og jeg så en engel som stod i solen, og han ropte med høy røst og sa til alle fuglene som flyr under det høyeste av himmelen, kom hit og samle dere på Guds store måltid for å ete kjøtt av konger og krigshøvdinger, og kjøtt av veldige og kjøtt av hester og alle dem som satt på dem. Kjøtt av alle frie menn og trell og store og små. Og jeg så dyr og kongene på jorden og deres herre. Han taler ned gjennom herre hvordan han har overlatt til dom, og de blir kastet levende i ildsjøen som brenner med ild og svovel. Og de andre ble drept ved hans sverd som satt på hesten, det sverd som gikk ut hans munn, og alle fuglene ble mettet av deres kjøtt. Det er ganske alvorlig lesning. Det er ikke akkurat noen søndagsskoletekst. Men det forteller om makten i Guds ord. Når alt i verden er samlet for å ta knekken på sannheten, så er det sannheten som seirer. Så er spørsmålet, når Jesus, jeg hører de synger av og til på disse religiøse sangene på radioen, og det er veldig bra. De synger, jeg har hørt noen som sanger her på Misjonsradioen, og de synger veldig bra. De har jo mer de gammeldagse sangene, i den stilen som jeg liker i hvert fall. Ja, de har sanger med åndelig innhold. Disse sangene som er skrevet av mennesker som skriver drevet av ånden, mange av de er jo det. Du vet Geir André, han har sagt om mange av disse sangene som de synger der, det er sånn 7-11-sanger, det er 7 ord som synges 11 ganger. Så det er liksom så lite innhold, det blir bare noe remging og gjentagelse. Nok om det. Så er spørsmålet, er denne bruden som skal møte Jesus, hva slags brud er det? Hva slags brud er det? Det er i hvert fall ikke skjøgen, det har vi sett. Skjøgen, det er den som er vantro. Vantro imot den som hun skal være tro mot. Så det er skjøgen ikke. Jesu brud er en ordbrud, har vi sagt om det før. Det er en ordbrud. For han som er ordet, når Adam skulle ha en brud, så skapte Gud en Eva. For det første var det en Eva som lå inne i Adam. Og sånn er det Jesu brud, det er noe som ligger inne i ham. Det er ikke noe du henter utenifra, men det er noe som ligger inne i ordet. Han er ordet. Så ordbruden, det er noe som er hans like. Han Adam kunne ikke gifte seg med en skimpans eller en giraff. Han måtte gifte seg med noe som var hans like, og da var det Eva ble skapt. Eva var hans like. Og når Eva ble skapt, jeg husker ikke hva Bjørn sa her til å begynne med, men det var noe med navnet. Navnet. At han har gitt oss sitt navn, ikke sant? Det er jo det med, i gammel skikk så var det sånn, nå vil det ikke være sånn i dag. Ikke sånn at man skal låse det fast til noen tradisjoner og skikker. Men i gammel tid så var det slik at når en kvinne, en ung jente, gifter seg med en gutte, så gleder hun seg til å få mannens navn. Hun ble kalt opp etter mannen. Sånn som Solveig som kaller seg Terkelsen. For å ha samme navn. For å identifiseres på den måten. Så bruden, den identifiserer seg med navnet Jesus. Du vet da Adam fikk denne Eva, så stilte Gud Eva foran ham. Så sier Adam, hun skal hete Ishi. Hvorfor skal hun hete Ishi? For hun har tatt av en mann. Og en mann på hebraisk heter Ish. Hun skal hete Ishi, for hun er tatt av Ish. Så hun skal hele tiden vite hvem hun er av, og hva slags kaliber, og hva slags støpning og karakter hun er tatt ut av. Hun skal hete Ishi. Pris det her. Når vi er ordbrud, så må man aldri tro at Jesus gifter seg med en eller annen Koranen-brud. En eller annen mormons bok, eller
Jehovas vittners hørselskrifter, eller ja, kall det hva du vil. Han gifter seg med den som er knyttet til ordet. Ja. Den som er forelsket, sier han, gjennom ordet. Hun er en ordbrud. Derfor så vil hun ha en dåp som stemmer med ordet. Jeg vil ikke foreta en dåp. Jeg har døpt en masse mennesker gjennom mitt lange liv. Og jeg tror det er nå over 2000 mennesker som jeg har fått lov til å begrave i navnet Jesus Kristus. Jeg vil ikke ha en dåp hvor jeg står der ved en døpefont i kirka med en hel masse stafasjer rundt omkring som ingenting av det er beskrevet i Bibelen. Overhovedet ikke. Det er menneskepåfunn. Jeg vil ikke stå der og høre Herren sier Herrens ord er imot dette. Jeg vil ha en dåp som Herren sier Herrens ord er på din side i det. Det stemmer med ordet. Jeg vil ikke ha en menighet, tilhøre en menighet som du ville lyde i ånden, Herrens ord er imot deg. Jeg vil være i en menighet som Herren vil si, Herrens ord er på din side. Herren er for deg. Herren sier amen til den læren og til den menighet som du har. Betyr det at jeg fordømmer alle andre? Nei, det er ikke det jeg prøver å si. Men der kommer en dag nemlig, hvor han sier her, den dagen kommer. Den dagen kommer. Ikke det som jeg, men det som jeg har talt, sier han. Ordet skal dømme deg på den dagen. Jeg skal også stå foran det. Ja. Han sier, David, vet du, at når jeg taler, at mine ord må behage deg, Gud. Og det vil jeg si her i kveld også, hva jeg sier, at mine ord må behage ham. At det er noen som stemmer med det, som han kunne ha stått her og sagt. Ja vel, ja vel. Så... Det ordet, det er jo åndens, der står Hellige Guds venn talte, drevet, de grep fjærpennen sin, dyppet den i blekkhuset, fikk noen pergamentruller, eller fikk noen geiteskinn som de skulle skrive på. Og så satt de der. Hva i verden skal jeg skrive? Skal jeg skrive en katekisme? Skal jeg skrive hva jeg mener om kristendom? Skal jeg skrive hva jeg mener om dåp? Skal jeg skrive hva folk ønsker å høre? Vet du hva jeg tror de gjorde? De gjorde sånn som lille Samuel, som ropte der inn fra sitt lille gutterom inn i helligdommen i siloa der, som han var sammen med Elin og Eli. Han sa, Herre, tal, din tjener hører. Jeg tror hver og en av de som skrev denne boka, det var ca. 46 forfattere, kanskje 45, som skrev denne boka. De skrev den i en periode på ca. 1600 år. Cirka 16 år tok det fra den første til den siste bok var skrevet. 45 eller 46 forfatter. Alle sammen satt der. Herre, tal. Jeg vil ikke skrive ett ord uten at jeg hører det. Pris være. Og derfor er denne boka så verdifull. Jeg har lest den siden jeg var en liten guttunge og lærte å lese. Første bok som vi leste i, så leste jeg litt i Snorre Sturlasons kongesaga. For å ha litt spenning ved siden av. Men det er en spennende bok. Så er det, er Herren imot deg eller meg? Fordi vi har imot Herrens ord. Er det slik? Det pågår nemlig en krig mellom enkelte troende, selv de som kaller seg troende. Troende, til litt av hvert. Der pågår en krig mellom troende mennesker og ordet. Ja, så kan du si, hvordan kan jeg merke om det foregår sånn en krig inni meg? Du merker det når du leser ordet. Jo, jo. Det står der jo. Men jeg skulle nesten ønske det ikke hadde stått det. Er det nødvendig å skrive det på den måten der? Er det noen som hører hjemme i vår tid? Var ikke det Paulus, denne kvinnehateren, som skrev det på den måten fordi han, ja, han skrev det ut fra datidens kultur? Hvis du kommer inn på det, så bare si goodbye til alt som har med tro å gjøre. Du kommer aldri overens med Gud på den måten der. Guds ord er evig. Det er gyldig, takk og lov, Jesus. Så sånn er det, at du hører det forkynt. Og forkynner det da, de forkynner rundt omkring i menighetene, de forkynner fra en tynnere og tynnere Bibel. Ja. Og tynnere blir stoffet. Så sitter noen og hører, skulle det komme et ord som de ikke liker, så liker de ikke hverken Bibelen eller predikanten. Sånn er det. For der pågår en kamp. Og du kjenner, jo, det står nok der. Det står nok der, men prisen for å følge det blir for høy.
da er du kommet inn på et meget farlig, minelagt område. Det lønner seg å tro på Gud. Det lønner seg å tro på Gud. Og ikke høre sånn som Sefanias, ungdomsprofeten, 29 år gammel, har fått kynne for tusenvis av mennesker på den tiden Herrens ord er imot deg. Så kan du ha så krigere du vil, du kan ha så mye våpen du vil, Herrens ord er imot deg. Dagen kommer, der kan ikke gjøre noe mot det. Herren kommer til og så kommer med sin, med følgende av den feile forkynnelsen som du har lyttet til. Jeg må kanskje si, ja, men jeg liker ikke sånn. Det er noen som har sprunget ut av møtet hvor jeg preker, og de har stått på utsida klare til hogg med sverd i hånd for å prøve å ta med møtet over. Ja. Så kan du alltid flykte fra meg. Du kan flykte fra Bibelen. Du kan gjøre som Voltaire, var det ikke han, som ville brenne alle bibler i Europa. Men det er ord som står fast i himmelen, som du skal møte en dag, uansett om alle bibler var brente. Det kan du aldri flykte fra. Det står det. Og det er da en fordel at Guds ord er på vår side. Ja. Man kan føle seg så trygg. Men man kan ikke føle seg trygg hvis man er trygg på bekostning av Guds ord. Forstår du hva jeg mener? I år 70 så skjedde det en stor katastrofe. Det er sin, det verste som har skjedd i Israels folkets historie. Det var når keiser Titus og under ledelse av herjetoget mot i Jerusalem, mot i Hellig Land, under ledelse av herrfører Vespasian i år 70, kom de for å ta og knekke Israels folket så til de grader at de ikke skulle prøve med noen nye makkabeeropprør og andre opprør imot romermakten. Og prestene skjønte at nå er det alvor. Nå er de kommet med hele den romerske, med keiserens velsignelse og hele keiserens våpen, og alt har de på sin side imot oss. Så flykter da, prestene inn i tempelet. De flykter inn i tempelet og tenker, her inn i tempelet, bak de tjukke murene som var bygd på Salomos tid 1000 år tidligere og restaurert og modernisert til en viss grad av Herodes, som skulle svigre jødefolket med å fikse litt på tempelet. De rømte inn der og tenkte, her er vi trygge. Her er det ingen som kan nå oss. Men en soldat kastet en brennende fakkel inn i tempelet. Det var sikkert redes historien. Og det tok fyr alt sammen der inne. Og de brant inn i disse prestene. Hvorfor flykta de inn der? For de kjente ikke Herrens ord. Jesus hadde sagt, her skal ikke levne stein tilbake på stein. Det skal falle sammen, alt sammen. Så ikke søk din tilflukt til noen religiøse ideer som Guds dom hviler over. Jeg sier til oss som sitter her, jeg sier til meg selv, at jeg vil være på den trygge side, så langt som Gud har vist meg det, så vil jeg søke til Herren, og søke til hans ord, og innrette meg etter ordet. Og gjør jeg feil, så vil jeg korrigeres. Og er det noe mitt liv som er feil, så kom gjerne og korriger meg. Jeg vil ikke ha ord imot meg. Ikke ord imot meg. Pris det her. Ja da, men nå skal jeg altså si amen, for nå sitter folk rundt omkring, og jeg hilser til de alle sammen rundt i by og bygd og land og folk både her og der, så hilser jeg til det. At dette var min hilsen til deg i kveld. Men la meg føye på en liten positiv ting da, hvis du synes jeg har sagt det negativt. Det var ikke ment negativt. Det var ment å fortelle om tryggheten når du har Herrens ord på din side, og vice versa det motsatte. Det er fiender som er imot deg, er det ikke det? Det er en fiende som heter synd, sykdom, depresjoner, nedtrykthet. Du kan ta det i alle slag. De kommer, og Satan kommer og forteller deg, du er ingenting verd. Du er ingenting verd. Det er ikke redning for deg, vet du. Det er ikke tilgivelse for deg. Og Satan får god hjelp. Kanskje jeg har noen av dine venner til å understreke at du kan bare jobbe. Det er ikke noen redning for deg. Vet du hva du skal si? Si det. Herrens ord er imot deg. Satan, Herrens ord er imot deg. Herrens ord er på min side. Den som kommer til meg er på den trygge siden. Herren er min hyrde.
Om Herre og lærer seg mot meg selv, så frykter jeg ikke. Herren er på din side. Ja, men hils deg her i kveld. Har du ordet, så har du Herren på din side. Så skal du benytte det. Så skal du se hvilken makt der er i ordet. Den makt som la Nebukadneser, farao, som la egypterkongen i Ramses den andre i grus, som la Goliat flat på bakken. Den samme Gud er her, og han er med deg. Hans ord er på din side. Når du sier, jeg vil leve på ordets side, så er ordet på din side. Så priser jeg deg, Jesus, og takker deg for møtet her i kveld. Takk for de dyrebare sangene vi fikk høre her, og innledningsord. Herre, priser deg for at du er på vår side, og du har sagt, er Gud for oss, hvem er deg mot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle, hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss alle ting med ham? Hvem vil anklage Herrens utvalgte? Kristus er den som er død. Herre, det er en død funnet sted. Derfor frykter vi ikke for moderenglen. For den førstefødte i vårt hjem, han er død. Det er Jesus, han er den førstefødte. Han er død. Han tok døden og skylden og straffen på seg. Priser det. Så står vi der nese med nesa mot Røde Havet. Alt er stengt. Så er det et Herrens ord som åpner havet. Herre, jeg priser deg for det. Men det ordet var ikke for Egyptens herrer, så de drukna i det. Jeg ber deg, Gud, om å være på den siden av ordet som er for ditt utvalgte og frelste folk. Halleluja. Priser deg for det. Takk og lov, pris. Kan du si amen til det, bror og søster? Amen. Skal vi synge et lille kor sammen? Jeg sa det her hjemme på to år. Tenkte på. Ja, det er ikke så, sier du, det er så enkle kor at du, om du ikke kan det, så lærer du det med en gang. Det er sånn, kan du det kor Jesus er oppstanden? Ifra nød og grav. Skal vi reise oss og synge? Ære sie hans navn. Det er en som er død, oppstanden. I hanses. Når han døde, så døde du med ham. Men når han hang på korset, så var det ikke bare hodet som hang på korset, men hele legemet hang der. Derfor står det vi er korsfestet med ham. Og når han ble lagt i graven, så ble hele hans legeme lagt i graven. I hvilket navn ble, var det bare hodet hans som ble lagt i graven i Jesu navn? Ble ikke også legeme lagt i graven i Jesu navn? Hele hans legeme. Det er bare de som er hans folk som ble begravet med ham. Men han som stod opp igjen, det var hans legeme med hans navn som stod opp igjen. Pris til Herren. Vi synger det kor om du, kan det, så kan du lære å synge, så du lære. Jesus er oppstanden ifra død og grav. Jesus er oppstanden ifra død og grav. Jesus er oppstanden ifra død og grav. Æres ge hans navn.
Har du tenkt deg tilbake til Egypten? Har du vært over Jordan inn i Kanaan, så kan du synge den sangen. Jeg går aldri, aldri mer til Egyptens land. Jeg går aldri, aldri mer til Egyptens land. Fortell oss tiden er forbi, jeg er her i lyst og fri. Jeg går aldri, aldri mer til Egyptens land. En gang til. Jeg går aldri, aldri mer til Egyptens land. Jeg går aldri, aldri mer til Egyptens land. Fortell oss tiden. Selv om reisen her går gjennom ild og vann, for vi har sagt farvel, vi er en eng og tre, under Satans synde. Nei, aldri mer vi går tilbake til det land. Selv om reisen her går gjennom